Hallo folkens! Hjertelig velkommen tilbake til en ny video på denne kanalen. Så jeg var i butikken her forleden og fant noe som heter pulled pork taco og tenkte at herregud så kult det hadde vært å smaksteste. Så da tenkte jeg at kanskje noen av dere er nysgjerrig på hvordan det smaker, om det er godt, eller det her er jo da riktig nok mine personlige meninger, det er ikke sikkert du har samme mening som meg. Men før vi fortsetter folkens, det hadde betydd veldig mye hvis du slang inn en like på denne videoen hvis du skulle like den. Og så hadde det betydd veldig mye hvis du slang inn en abonnent hvis du er ny og føler for det riktig nok. Ikke noe press, gjør hva du vil, men det hadde betydd mye for min del da. Det jeg har gjort nå er at jeg har tatt ut denne pulled porken, den steika ut av pakka her. Og så skal vi ha en ildfast form. Det står riktig nok at du skal ha en ildfast form som ikke er for stor i forhold til steika, men det her er den eneste jeg har nå. Så skal vi ha steika oppå her. Det lukter jo egentlig ribba av det grønne her. Oppi der så følger det med en taco-krydde spice mix. Du kan ta ditt eget hvis du lager hjemmelaget, eller så kan du prøve det her. Jeg har hjemmelaget taco-krydde, men jeg prøver det her likevel. Så skal vi fortsatt strø det litt rundt stodet. Så jeg strør en del over steika, og rundt i posen. Det var veldig mye krydder egentlig, men vi bare tar hele opplegget ved oss. Sjekk hvor mye krydder det var. Vi slenger den her da inn på i ovnen på 180 grader i ca. 30 minutter eller noe sånt. Så da kommer jeg tilbake når steika er ferdig, eller pulled porken er ferdig. Sjekk den greia der, da. Så skal du liksom gnide utover hele opplegget her. Shit, hvor mye mat jeg får. Nå er jeg sjukt spent, ass. Halvveis gjort litt klart her. Agurk, salat, mais, rømme, har avokado, greier, dovers, strips. Jeg håper ikke det der er mugg. Det kan se ut som mugg, ass. Ok, la oss prøve det her. Jeg starter da med kjøttet. Kanskje litt mye, vet ikke. Så tar jeg på rømme, salat, agurk, mais. Jeg har dessverre ikke ost. Vi får smake på det her. Taco-krydderet på den greia var sykt sterk, men det var faktisk ganske godt. Jeg tror heller kanskje jeg hadde brukt min hjemmelagde taco-krydder på den pulled porken, enn den som følte med, for den her var sterk. Men det var absolutt digg. Så tar vi noen sånne nachos på siden av, vet du. Konklusjon, kjempesterk, men kjempegod. Ble alt for sterk for min smak. Jeg kommer nok definitivt til å prøve det her igjen, bare da bruker mitt eget krydder. Gir den retten en ternekast 4 pluss. Nesten en femmer. Men på grunn av det er så sterk, så føler jeg at jeg mister ganske mye smak. Dere burde teste det ut selv. Ok, folkens, nå skal jeg sette meg ned og kose meg. Med 500 gram pulled pork, eller? Alene. Ok, vi snakker snart en annen video om ikke alt for lenge. Hvis du kan komme med forslaget til hva videoer jeg kan lage, så snakkes vi. Ha det godt!